Da var jeg vanlig i størrelse smål. Ja. Har du ikke fått lagt det noe? Nei, det kanskje det det andre. Veldig kjekt at det har kommet så mye folk. Jeg har jo kranglet med disse værgudene i hele dag. Men nå kom jeg til en enighet for 20 minutter siden. Så jeg vil jo bare si velkommen til alle, ja. Hyggelig, hyggelig. Men så er det tilbake til Ålvik Rock. Og vi har drevet på nå i 17 år. Så det er... Siden dette er nå en sangtribune da, så er det mest naturlig at det er sangen som får åpne her i dag. Så vi har jo med oss kor i alle dager. Så med deg da vil jeg åpne Ålvik Rock 2017. Tusen takk. Made my decision to test my limits. Cause it's my business, God is my witness. Thought I'm finished. Don't need no holder, taking control of this kind of moment. I'm locked and loaded, completely full. Hva har du å si til forsvar? Ikke så nært. Det er ikke så vild innsats.
Er det ikke det, nei? Hva skal jeg si? Hva skal jeg si? Ja. Nei, ja. Silversalmen. Glede oss. Ja. Absolutt. Å, det er merkelappen. Kjempefornøyd. Så jeg vil ikke på film. Skru av det jævla kamera! Jeg har ikke lyst på film. Shenanigans. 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 Det går til helvete, men hvor helvete sa han? Hør det går! Det går fint! Juhu! Det var fint! Ja, ja var du med på? Åh, ja. Åh, alt sånn. Bra i kveld. Filmer, ja. Ja. Ja, litt galt. Hva er trangt da? Ja, det svider at det 40 000. Så er det trangt. Du går på en bra dag, Jørgen. Ja, ja, ja. Det er meg. Du går de som den neste sikkert av deg. Skal jeg se at Queer Boys? Det var natt i hånd. Hva er det da? Gåten.
Det är bra. Utöver fjordens näckeglä, ack vår timen flyr. Träffen på en varens ljusbra, bort och vandra på dess sår. Kläder och prisens flöjma, Baby Snake!
Flying Hawk. Olvi blir tema på promotion med nästa albumet. Det är det då. Och Atta en gång säger välkommen till Olvi The Dogs. Slita för fält. Ja, det var